til en ny utgave av Inside Oslo Børs. Det mandag 9. september. I dag går vi gjennom volumet og ser på hvilke selskaper som utmerker seg. Vi ser Subsea den som har høyest volum i forhold til 30-dagersnittet I dag. Også ned 4,8%, vil si at han akselererer ned. Dette kan enten være en A, B, C nedgang, eller vi kan være inne I en litt større sekvens hvor vi har 1, 2, 3, og så får vi en litt flau rekyl opp igjen, så nummer 4, og så får vi femte bølgen ned. Det litt for tidlig å si. Opptrendsmessig så begynner den å nærme seg litt mer interessant i ukeskjartet. Skal nok sannsynligvis ikke så mye lenger ned nå, og vi ser at han akselererer ned, og vanligvis innenfor en nedtrend så det akselerasjoner, altså økt momentum, kan signalisere at det nærmer seg slutten på en korreksjonsfase. Vi har gått I nytt salgsnall ved 178,40, hvor kursmålet ned mot 168, og her nede ligger også volumvekta snitt, slik at vi har ikke, og det jo litt horisontal støtte i dette området. Så det nok nedsiden. Worst case for denne nedgangen nok ned mot 168. Men så det litt for tidlig å ta den sånn som man ligger nå. Rent teknisk sett så har vi ingen signaler som indikerer at vi har kommet ned og begynt å stabilisere seg. For øvrig på lista I dag så det høyt representert av fiskeaksjene, hvor det positive nyheter fra Høyre som trigger, og dette gir oss det vi fokuserte på I forrige uke, altså vi har muligheter for en slyngeffekt, altså en brekkstangeffekt. For de som ikke har sett hva en brekkstangeffekt altså vi har en initiell oppgang, og så har vi en korreksjon tilbake umiddelbart, slik at du får ut weak hands, altså mer nervøse investorer, og så kommer det en oppgang som tar ut denne forrige toppen, som gir oss et bekreftet slyngeffekt og starten på en rekylfase. Og ser vi det på SalMar, så var vi oppe I 2 dager, og så var vi litt ned. Han slutta faktisk ganske greit på den dagen også, og så har vi kommet oss opp og tatt ut flere av de siste dagstoppene. Gikk litt too much I dag, men det fortsatt kjøpere I aksjen. Han har kommet godt ned fra toppen. Men det ser ut til at vi får en rekyl nå opp mot 5,83. Så det ser ut til at han skal hente inn ca. 50% av denne nedgangen. Ikke nødvendigvis at han går rett opp til dette nivået, men at han kan bruke noen dager og konsolidere innimellom før han skal opp mot 5,83. Det sterkeste som motstandsbeltet så opp mot første mot de horisontale volumsøylene indikerer at 5,92-nivå det som det første sterkere motstandsbeltet, deretter det 600-610 neste belte. Så jeg synes SalMar oppfører seg greit, skal videre opp mot kursmålet konklusjonen. Movi kommer opp fra en høyere bunn, en pen konsolidering tilbake etter denne ABC-oppgangen, og så har vi fått en konsolidering tilbake ned mot 50-dagers glidende gjennomsnitt. Det helt normal, fin konsolidering. Drar til igjen på et økt momentum, tester nå brudd ut av denne kortsiktige nedtrenden, som har vært aktiv faktisk siden toppen i mars, slik at nivået teknisk signifikant, gir ikke noe nytt kjøpsignal før han klarer 93,20 objektive kursmål, eller kjøpsignalet, hvor kursmålet opp mot 209 oppi her. Så det tekniske ser interessant ut, kommer opp nå fra høyre bunn nummer 2, tatt ut den korte konsolideringstrenden her, har ikke gitt noe mellomlangsiktig kjøpsignal, må over her, men over her så ser det ut som man skal opp mot kursmålet, da ser det bra ut for Movi. Ser vi på sesongen, så ikke akkurat oktober-november de sterkeste periodene. Det først I desember at det kan stramme seg til, sånn, og du ser desember, januar, februar, mars, og faktisk april har vært de månedene som har vært sterkest for Movi.
Men oktober november kan være en usikkerhetspunkt, slik at investorer som kortsiktig basert kan ta nå. Man litt mer konservativ, så kan du vente til at du ser at det nærmer seg og at den skal ta ut kursmålet. Eller ikke kursmålet, men kjøpsignal på 193. Takk for oss. Fremviser også en positiv teknisk formasjon. Vi har brudd ut av den kortsiktige nedtrenden fra april. Vi har en stabilisert skjær rundt 560-nivå. Kommer da opp mot fra en høy, altså en høyere bunn, og tester nå brudd gjennom 601-nivå. Så 601, da har vi et kursmål opp mot 663, og da blir Bakka for oss en 10%-kandidat. Vi ser for sesongen for Bakka. Det har ikke vært så negativ sånn som det var for Movi. Så vi har hatt også en positiv sesong, ikke så mye, men litt gjennom oktober-november, så behøver det ikke stå i veien. Men jeg liker hvordan ser du teknisk. Vi har brutt ut av nedtrenden, vi har brutt ut av, eller tester nå, brudd opp fra denne konsolideringsboksen. Gjennom 601, og slutter den over 601, så har vi et kjøpsignal opp mot dette nivået, som opp mot 663. Så Bakka Frost er et kjøpsignal, eller et kjøp over 601. Når det gjelder Schibsted, er det også en av de aksjene som fremviser økt volym i dag. Ikke noe helt voldsomt, men den har strammet seg til og opp 3,5% og tar ut et viktig nivå. Han tar ut alle disse toppene opp mot dette nivået og ligger nå i et nytt kjøpsignal som blir kikket inn rundt 3,31. Ligger den akkurat på den her nå. Kursmålet 3,65. Dette en av de sterkeste trendene vi har på Oslo Børs blant de store selskapene. Tester nå brudd over den forrige toppen her, og denne konsolideringsperioden er da avsluttet. Det ser ut til at den skal videre opp mot 3,65. Analytikerne er også positive for Schibsted, og flere av de har oppgradert i det siste. Så vi opprettholder kjøpsanbefalingen. Vi hadde den rundt 2,81, så vi opprettholder kjøpsanbefalingen. Jeg ser ingen grunn til å endre det, men denne sterke uketrenden og den sterke bildet i det kortere dagchartet. Schibsted ser bra ut og fortsatt en kjøpskandidat. Når det gjelder Doff Group, har ingen nye signaler. Det handles fortsatt innenfor en konsolideringstrend, og ingen nye signaler, selv om man har kommet litt opp de to siste sesjonene, så dette en korreksjon innenfor. Denne nedtrenden ligger under 50-dagers glidende gjennomsnitt på 101. Jeg har ikke noe nytt å forholde meg til her. Når det gjelder Norwegian, så handles vi nå innenfor en konsolideringsboks, hvor det 20% mellom disse to ytterpunktene. 50-dagers glidende gjennomsnitt fortsatt kraftig fallende, og kan fungere nå som en overliggende motstand. Når det gjelder NAS, så har vi første overliggende motstand rundt 10,88-10,90-nivå. Det er i underkant av nå, så det er den siste 10-dagers, eller 2-ukers, høyeste volym som omsatt mellom dette nivået, så det første motstand. Jeg sjekket litt på volumet og regnet frem til at etter denne 3-dagers oppturen og litt ned, som har sluttet litt svakere, så ble det liggende rundt, så har det blitt liggende rundt 10 millioner aksjer som kjøpt inn høyt. Det kan medføre at det nå er et overliggende motstand i aksjen som skal tas ut, i tillegg til du har 50 dager, og at investorer, som vi også var inne på i forrige uke, kan ha mangel på kortsiktige kjøpsargumenter i det korte perspektivet. Og gjennom 10,90 så neste motstand opp mot 11,40-nivå. Det det nivået hvor det omsatt flest aksjer i denne perioden. Så Norwegian, jeg litt i tvil om jeg har et kortsiktig, jeg har ikke noe kortsiktig setup for NAS i denne runden. Det kan vente overliggende en ubalanse her, som følger at den kom for kjapt ned, slik at her ligger det 10 millioner som aksjer, som låst inne fra et høyere nivå. Så må avvente et nytt setup for NAS. VLPG på listen, men vi har ingen nye tekniske signaler. Vi handles innenfor en kortsiktig og en kaller litt mer mellomlangsiktig nedtrend.
hvor vi kan nærme oss bunnen I denne opptrenden, så vi skal følge den, fordi den har konsludert over en lengre periode, slik at den begynner nærmer seg å bli overslått både på tid og på poeng. Og I oktober, november, desember har faktisk vært noen av de mer sterke månedene for BBLPG. Så vi skal følge med på den, fordi den har konsludert såpass lenge, og her kan det være bra rekyler opp mot 180, eller faktisk også opp mot 200. Så BBLPG en aksje vi skal følge med på nå utover høsten. Aker BP, jeg har ikke så veldig nye signaler der, den svak. Demark ikke fortsatt I kjøpsstilling. Handles I et område hvor det relativt lite underliggende støtte. Gått til et salg, som nevnt I forrige uke, på 2,47, hvor kursmålet da var 2,13, og det ble senket ned til 2,11. Så, sånn som dette brutt under forrige bunn, sånn som jeg vurderer det chartet her, altså den begynner å bli strukket, så vi skal nærme oss, vi nærmer oss et nivå hvor det kommer en rekyl. Ser vi på timeschartet her, så ser det ikke akkurat ut som det noen tegn til noen stabilisering forløpig. Det selgerne som definitivt har kontrollen i Aker BP, og det har vært få muligheter for at investorer har kunnet komme ut på noen rekyler. Det har bare vært noen små rekyler opp, eller én små rekyl opp, og ellers har det bare vært selgere i Aker BP. Så teknisk sett ligger den fortsatt svagt. Det fortsatt muligheter for at oljeprisen kan komme ned mot kursmålet på 68-64. Så her det bare å holde seg ute foreløpig. Men strikken begynner å bli strukket, så her kommer det kjapt en rekyl opp igjen mot 2,50-2,45-nivå. Så det grunn til å følge den, så det skal vi gjøre det. For øvrig på listen der så det ikke så veldig mye, heksen, det kan vi jo ta fram, den har vi jo en kjøpsanbefaling på. Litt interessant at det går såpass relativt lite volym, den har opp 4% på 7,7 millioner. Det indikerer jo at for å få tak I aksjer her så må du opp. Det samsvarer jo positivt med det bildet som vi har av aksjen. Handles innenfor en konsolideringsformasjon, her kan det komme brudd opp, bryter den her opp, så det 45-46 eller kanskje høyere, som det umiddelbare nivået som jeg ser. Så pen konsolidering I etterkant av en sterk oppgang, den kan selvfølgelig bare fortsette å konsolidere, men det virkelig grunnlag for å følge denne aksjen, hvor fundamentalanalytikken ligger, fordi de ligger opp på høyt 50-tallet. Så det fortsatt et bra underliggende fundamentalt case. Så vi ønsker man å være litt konservativ, så får vi et kjøpsignal på 41, hvor kursmålet opp mot 48. Gjennom 41 så har vi et nytt kjøpsignal for HEX. Jeg tror ikke det så gærent å kjøpe nå også, så at være litt I forkant. Så jeg opprettholder kjøpsanbefaling på HEX. Jeg ser den videre opp mot 45-46 nå I den korte perspektivet. Kanskje også overskyter mot 48, hvis det kommer inn et veldig sterkt momentum. Autostore forsøker seg. Har ikke noen foreløpig noen gode signaler. Jeg liker ikke å handle sånne aksjer som I nedtrender, men selv om det har fremvist bra. Jeg tror ikke det noe sånn rekyl som venter for de investorer som tar den her nede, så det ikke noe sånn som venter, tror jeg. Det blir litt mer opp mot 11,05 her, som oppe I dette beltet her, som nivået for en rekyl. Og vi jo ikke sikre på at han har startet heller. Det trenger mer enn en 2% oppgang her for å kunne og aggressive kjøpere på litt høyere volym. Før vi har et signal om at det kan komme en rekyl, og da rekyl opp til 11,05 til 11,50, som er kursmålet. Har tatt ut kursmålet sitt på 9,48, og har overskyttet på nedsiden. Strikken begynner å bli strukket, men fra å gå derfra til å gi en klar kjøpsanbefaling, det gjør jeg ikke forløpig. Når man handler nedtrender, så jobber trenden imot deg, og det du skal ikke gjøre så mange feil før du blir sittende støkk. Blir man sittende støkk I slike aksjer, så går prosentene ganske fort. Yes, det var det vi hadde så langt på denne mandagen, og så tar vi opp tråden I morgen.